Altså, jeg har vokst opp med mor som har hatt uføretrygd nesten hele mitt liv, men jeg òg kjente jo på at jeg hadde fordommer mot trygda folk. At jeg tenkte at når folk er trygda, så er det kanskje litt sånn de har vondt i viljen, de er gjerne litt sånn de nave. De er på en måte ja, noen slags sånn snyltere, da. Og det tror jeg har vært en fordom som veldig, veldig mange av oss har hatt i samfunnet, og som er veldig langt fra sannheten, da. Anita, hvis dere får pol her på Amanda, kommer det til å ramme Haugesund sentrum, tror du? Nei, det tror jeg ikke. Men jeg syns de sutrer for mye der nede, så vi har jo behov for pol her oppe òg. Og ja, det betyr mye for senteret at vi får pol. Når kundene dine kommer her og spør etter veien til polet, hva sier du da? Nei, nå sier jeg at det raskeste veien er under Oasen, da. Du viser dem til nabokommunen? Ja, faktisk. Det er lettere med parkering og alt, altså. Men først og fremst så vil dere ha det sjøl? Ja, først og fremst vil vi ha det her. Det betyr mye for etablering av nye butikker. Nå er vi på Autoproff sitt verksted på Raglamyr. Brage her, han er ikke fast ansatt, men mulig at han blir det i framtida. Brage, hvis jeg forstyrrer deg her nå. Du er egentlig elev på TIP på Karmsund videregående, første klasse der. Men så ble du ramma av streik. Ja, hvor lenge siden er det? Det er sånn ca. 4 uker siden. Ja, fortell hva du gjorde da istedenfor å sitte passiv hjemme. Nei, jeg var jo egentlig først hjemme ei uke da. Så var det ikke så mye å gjøre. Og så fant jeg ut av talt initiativ og finne noe jeg kan jobbe med innenfor det jeg går på. Ja, så da tok du turen opp her på Raglamyr og tok kontakt med verkstedet? Jeg tok en telefon da, så ringte jeg og så spurte om det var litt, så det trengte hjelp til noe. Ja, Espen, hva tenkte du da når du fikk den telefonen? Nei, jeg ble jo veldig, veldig imponert da, at en på hans alder tar det initiativet. Istedenfor kanskje å sitte hjemme og game eller TikTok eller hva de holder på med. Ja, så nå er han blitt alt mulig mann for deg? Holdt på deg. Ja da. Nå, så lenge han møter opp til tida som han skal og gjør det han får beskjed om, og sånt, så er vi kjempefornøyde. Ja, og det gjør han? Han er strålende, altså. Han er kjempeflink. Nå må alle ta på seg vernebrillene. Thea og Sune, hva tenkte dere når dere hørte at streiken var over i går? Jeg syns det var litt brått. Det fikk jeg ikke helt med meg. Satt og så på fotballkamp. Ja, men var du glad? Ja, litt. Litt. Du da? Ja, så det er jo kjekt å komme i gang med de fagene vi ikke hadde og sånn, men det var litt kjipt òg. Koste meg hjemme, jeg, altså. Hva gleder du deg mest til nå? Først og fremst komme i gang med valgkampen. Og brette opp armene og gå ut der. Og så er jo målet å overta stolen om et års tid. Hvis vi ser på storpolitikken, får du hjelp av all galskapen som skjer ute i verden nå, som har endt med disse vanvittige strømprisene osv.? Så altså Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet må face og fronte hele tida? Det skader iallfall ikke at regjeringen er i motvind om dagene. Det gjør det ikke. Men det er lokalt vi skal bygge politikken, og det er dette vi skal gå til valg på. Konsentrasjonen var på topp da de 50 beste gjeterhundene i landet deltok i Norgesserien i idylliske omgivelser i Tysvær lørdag og søndag. De kosende, disse hundene dine. Veldig. Veldig på kos. Hva er det som kjennetegner collien i forhold til andre hunder? Det er jo at de er veldig smarte. Og kan De jobber jo tett i team med oss. Så de trenger ikke godbit for å jobbe og være lydige. De skal jobbe for at de har lyst til å være vår venn. Jane, vi snakker om 50-årsdagen til din mann Benny, han som driver krimskrams nede i gata her. Det var det å få lurt han i dress på festiviteten, det var liksom det største problemet jeg hadde. For det andre kan jeg jo klare å surprise han med. Men da sa jeg til han at jeg fikk en kamerat som selger likbiler, til å spørre om han ville være med på en reklamefilm. Men nå ser vi bildene her. Du kommer kjørende ned mot festiviteten bak i en likbil. Fortell hva som er scenen her. Ja, jeg trodde jeg skulle være med og spille inn en reklamefilm for bårebiler, eller likbiler, da. Og det var jo en gammel staselig bil fra 69 jeg skulle få lov å ligge baki. Jeg har sett den en gang før, og jeg syns den var himla kul. Så dette sa jo jeg ja til med en gang. Men når du glir ned mot festiviteten der, og etter hvert bilen stopper og du lukker opp øynene, fortell.
Ja, jeg ante ingenting. Jeg bare visste at jeg må holde øynene igjen. Jeg skal jo spille Steindød. Så merker jeg jo at, på en måte, at bilen stopper ut forbi festiteten. Og da gliper jeg litt grann med øynene her, og så ser jeg ja, alle jeg kjenner, alle er glad. Jeg står på trappa der. Så det var jo... Jeg forstår det med en gang hva som skjedde da? Ja, ja, det gjør jeg da. For jeg kjenner jo kona mi såpass at sånne ting kan skje. Happy birthday!